Ja, god kveld, Vardø. God kveld på mordagene. Mitt navn er Harald Sunde. Jeg sitter i et hjemmekontor i Kirkenes og skal ta dere med på et sted mellom halvtime og tre kvarter med et lite lysbildeshow basert på arbeidet som jeg har gjort da jeg skrev den boka som dere ser forsida på her, I partisanenes fotspor. Det er en bok som kom ut på slutten av 2018, og som da er en oppsummering av de aller fleste partisanaktivitetene som skjedde i Finnmark under andre verdenskrig, og som også har med seg en god del informasjon fra nyere tid. Altså det vil si at jeg har vært ute og sett på stedene, tatt bilder, det er kart, det er GPS-referanser, og det er en del intervjuer med folk som har vært involvert. Sånn at det er en blanding av historiske fakta og skal si det vi finner i området i dag. Jeg har interessert meg for partisanhistorien og Finnmarks historie lenge, og det var kanskje litt tilfeldigheter som førte meg inn på dette, men det kommer jeg tilbake til litt underveis. Men jeg er i hvert fall av den oppfatning at partisanene opp gjennom årene har vært gitt veldig lite ære. De har ikke fått sine medaljer, og derfor så er denne boka og også dette foredraget min lille personlige dekorering av denne gruppa og deres hjelpere. Så får jeg håpe at foredraget faller i smak. Og dessverre er det jo sånn når man sitter på et digitalt foredrag at man ikke kan ta imot spørsmål etterpå, men dere vil få kontaktinformasjon både om boka, som kan at dere kan få tak i den, og også hvis det er noen spørsmål. Jeg pleier å begynne disse foredragene med et bilde av Europa. Det viste jo da at veien fra Sør-Norge og over til Storbritannia, der den norske eksilregjeringen og det norske kongehuset var under krigen, den var relativt kort. Det var over Nordsjøen, så var man i England, Skottland. Og den kommunikasjonsveien der ble brukt mye i samarbeidet mellom motstandsfolk i Sør-Norge og den norske regjeringen. Jo lenger nord i landet man kom, og særlig når man kommer helt opp til Finnmark og Øst-Finnmark, så blir jo avstanden til Storbritannia veldig lang, mens avstanden østover til vår daværende allierte Sovjetunionen ble jo da tilsvarende kort. Så det er helt naturlig at når personer, særlig i Varanger-området, skulle finne politisk allierte å samarbeide med, så gikk valget østover mot Sovjet og ikke skal vi si sørover og vestover mot England. Jeg tenker at dette kartet her med de avstandene vi ser, at den viser veldig klart dette. Og her er bare et lite kart igjen over Finnmark som viser nærheten til Russland. Det som da skjedde høsten 1940, det var at befolkningen i Øst-Finnmark, i et tyskokkupert Øst-Finnmark, begynte å føle at dette her var ugreit. Kommunistpartiet ble forbudt som det første av partiene i august 1940. Og det var mange, særlig de med kommunistisk tilknytning, som kjente at det brant litt under beina. Men heller ikke andre syntes det var veldig greit å bo der. Det var fattigdom og armod. Man hadde jo også da i minne pomortida, som ikke var så mange tiår tidligere, da skutene kom fra Kvitsjøen fullastet med varer. Noe som gjorde selvfølgelig at man hadde et positivt forhold til hvordan det var å være i Sovjetunionen, i Russland. Og dessuten så hadde man hørt rykter om den russiske revolusjonen i 1917, som hadde avskaffet forskjellen mellom fattig og rik. Og sånn at på en måte det å være i et tyskokkupert Norge preget av fattigdom og armod versus det å komme til et Sovjetunionen med overflod og likhet. Da var det mange som rett og slett tenkte at nei, vi vil heller over til Sovjet. Og dermed så var det ca. 70 personer som satte seg i småbåter i september 1940 og kom seg som politiske flyktninger over til Fiskerhalvøya.
Det var også rundt 20 personer fra Kirkenes, Sør-Varanger, særlig Jakobsnes, som dro over. De dro til dels til fots og så med båt over til Fiskeraløya. Og så var det kanskje 10 andre fra Tromsø og andre steder. Så cirka et hundretals nordmenn som endte opp høsten 1940, eller også sommeren 1940, på Fiskeraløya som politiske flyktninger. Og det som skjedde da, da de ankom der, var at de ble arrestert for ulovlig grensepassering. Og mennene ble tatt i avhør, mens kvinner og barn ble internert. Og etter hvert så skjønte jo da russerne at nordmennene kom over i fredelige hensikter, og at ikke bare var de, skal vi si, uskyldige, men det kunne også brukes til noe fornuftig. Og det var da at ideen kom at man kunne bruke dem som etterretningsagenter tilbake inn på norsk område for å se hva tyskerne holdt på med. Så det som da skjedde var at denne gruppen på 100 nordmenn ble delt i to, der kvinner og barn ble sendt bak Uralfjellene til en frukt- og bærstasjon der de oppholdt seg gjennom hele krigen, mens mennene som ville ble tatt til denne treningsleiren i Lavna, like vest for Murmansk, der de ble lært opp i kamp, selvforsvar, våpenbruk, kart og kompass, fallskjermhopping, bruk av sprengstoff og våpen og radiokommunikasjon. Alt dette som man trengte hvis man skulle være etterretningsagent i Norge. Og så ble man da etter hvert sendt tilbake til Norge, til Finnmark, i smågrupper. Selv den første gruppa som jeg skal komme inn på snart, det var mye større, den var på 13 mann. Det gikk veldig galt. Men de senere gruppene var stort sett på tre. Da var det 2 nordmenn og 1 russer som utgjorde gruppa. Russen var vanligvis radiognist, altså telegrafist, mens nordmennene var kjentfolk og skulle kunne kommunisere med lokalbefolkningen hvis det var nødvendig. Man går gjennom det som finnes av dokumentasjon. Så har jeg klart å identifisere partisangrupper som lå på alle de stedene som er merket av med rødt her. Og jeg kunne holdt et foredrag som beskrev det som skjedde på alle disse stedene. Det skal dere slippe, for da blir vi aldri ferdig. Men boka min, den inneholder da informasjon om alle disse stedene. Dette her er et kart som jeg har stjålet fra Alt-Herr Jacobsen sin bok, utmerkede bok Rød August. Og det er et bilde av Finnmark, et russisk kart. Da ser man den dobbeltstreken her som går langs kysten. Det er den forsyningsleden som tyskerne brukte for å få fram båter med varer fram til Litsa-fronten. Her er jo Murmansk, så Litsa-fronten gikk omtrent her. Det var jo en stillingsfront som gikk fra sommeren 1941 og helt fram til høsten 1944, altså over 3 år. Og der trengte selvfølgelig tyskerne masse utstyr. Når da nordmennene lå i smågrupper som etterretningsagenter langs hele kysten her, og så kunne de blant annet observere de tyske konvoiene som kom kjørende her. Og da gikk det meldinger fra de her små hulene med Berlevåg og Vardø og Persfjorden og så videre til basen i Lavna. Og så ble det derfra sendt ut nye meldinger til ubåtene som lå her ute i overflatestilling. Disse ytterste posisjonene her er ubåters overflatestilling, og så kunne de da gå ned og dykke ned og gå inn mot norskekysten og avskjære og senke de tyske båtene. Dette her var tanken bak det, altså at vi hadde et sett med etterretningsagenter på land, en kommunikasjonslinje og så en utøvende funksjon gjennom ubåtene som lå ute. Det var i hvert fall sånn man hadde ment at dette skulle fungere. Jeg har valgt dette bildet på forsiden av boka. Dette her er jo et anerkjent bilde brukt i mange sammenhenger. Det er nok ikke alle som kjenner historien bak alle disse 5 unge mennene. Så derfor skal jeg ta den nå. Bak til venstre så ser man Kåre Øyen. Han var cola-nordmann fra Tsjypnaverloch på Fiskeraløya. Han døde i kamp mot tyskerne. Han var partisan. Alle disse 5 var partisaner. Han døde i Persfjord i 1943. Jeg skal komme inn på det stedet og vise det senere. Bak til høyre, Ragnar Mikkelsen fra Kramvik. Han var med i den første partisangruppa som... Han var partisan på Sørøya. Og overlevde den partisanfunksjonen på aktiviteten på Sørøya. Kom tilbake til via Sverige, han kom tilbake til Norge etter krigen, men dro så over til
Murmansk. Han skulle hente en båt, han skulle hente noen penger han mente russerne skyldte ham. Han kom over til Murmansk og ble han arrestert for å ha lekket informasjon om partisanvirksomheten og ble satt i fangeleir og prøvde så å flykte fra fangeleir og ble da skutt. Så han ble skutt av russerne i Arkhangelsk. Ned til venstre, Ingolf Eriksen fra Kiberg, han døde av sykdom i Sovjetunionen i 1945. Så har vi i midten foran Håkon Halvari fra Kiberg, han døde i slaget i Persfjord i 1943, samme kamper som Håkon Øyen oppe til venstre døde i. Og så har man til slutt Ingvald Mikkelsen fra Komagvær, han var partisan på Arnøya i Nord-Troms to ganger. Ved den andre i landsettelsen så ble han avlivet av sine medpartisaner, angivelig fordi at han var sinnsforvirret. Så han ble drept av sine to kolleger og enten senket i havet på Målfarvika ved Arnøya eller lagt i en grav på stranda der. Så sånn er det med de fem personene her. Det er et bilde som egentlig rommer mer brutalitet og heftige skjebner enn det de fleste vet om, og som er veldig, veldig altså, typisk for partisanvirksomheten, nemlig veldig høye tapstall. Det er jo liksom en guttegreie, dette her å være partisan og det å være etterretningsagent og ligge i huler og sånt. Kvinnfolk var definitivt med. Altså, her er bildet av tre norske damer, Borgny Skanke, Odny Jonsen og Dagny Siblund. Og bak den står Nina Krymova. Dette bildet er tatt i Lavna i denne treningsleiren. De tre norske damene, de satt der og var lært opp i radiotelegrafi, og de mottok kodede meldinger fra partisanene som lå langs Finnmarkskysten. De visste ikke hva meldingene gikk ut på, men de skjønte hvilke gruppe som de fikk melding fra. Så de spilte en aktiv rolle. Nina Krymova, som er avbildet her, hun var russisk, hun snakket alle skandinaviske språk og var en sosialarbeider og det sosiale line for alle i Lavna. Og du ser her også at hun tar godt vare på kvinnfolkene i leiren. Så dette er jo et fint bilde som viser at kvinnfolk også definitivt spilte en rolle i denne funksjonen. Og så er det to damer til som jeg har lyst til å vise fram, som jeg også vil nevne, og det er de to her. Altså daværende forsvarsminister Ine Eriksen Søreide og statsminister Erna Solberg. De sluttførte jo regjeringens dekorasjonsprosjekt i 2017. Og konkluderte med at ingen av partisanene skal ha dekorasjon. Og da var vi mange som var veldig skuffet og syntes dette her var et elendig stykke politisk arbeid. Hvis vi ser her litt klipp fra media på den tiden her, til venstre her så ser man jo det som regjeringen hadde gått ut med, nemlig vi vil finne glemte helter, og vi vil dekorere glemte helter fra 2. verdenskrig, det som står her, men så kom da denne konklusjonen på begynnelsen av 2017, og da var det mange som følte at regjeringen her, at de rett og slett drev med historieforfalskning. Det man kan si er at dette her skjedde da, denne beslutningen ble tatt i 2017, og det var da bare to år etter at Russland hadde annektert Krim. Og jeg vil nok tro at denne Russlandsfaren og Krim-intervensjonen fra Russland nok spilte en rolle i den vurderingen som da ble gjort av regjeringen i 2017. Men det kom i hvert fall med en offisiell begrunnelse om hvorfor partisanene ikke fikk dekorasjoner. Den ene dokumentasjonen var at flere av partisanene allerede var dekorert av Sovjetunionen, og at man ikke ville gå inn på noe dobbelt dekorering. Fordi man mente det er den regjeringen, det er det landet som på en måte har ansvar for aktiviteten som selv skal dekorere. Det kan man jo forstå et sånt argument, men samtidig var det sånn at i Sør-Norge så har jo professor Ivar Bjørklund fra Universitetet i Tromsø gjort undersøkelser og sett på hvordan var det med dekorering sørpå, og da var det jo heller regelen enn unntaket at man ble dobbelt dekorert. Det var dekorasjoner fra England, Storbritannia, fra USA og fra Norge opp og ned og frem og tilbake. Men plutselig nå, når det var snart en dekorering av partisanene, så var dette med dobbelt dekorering fy.
det er veldig spesielt at dette her var så forskjellig. Så punkt 2, svak dokumentasjon, skrev regjeringen, og det er veldig rart, for jeg skal ha i hvert fall ikke hatt noen problemer med å finne god og sterk dokumentasjon på veldig mye av det som skjedde under krigen. Og så det punkt 3, at disse aktivitetene, hvis man skal dekorere, så må det være knyttet til bestemmelser tatt av den norske regjeringen. Og da er man igjen tilbake til det kartet som viser avstanden mellom Øst-Finnmark og London versus mellom Øst-Finnmark og Murmansk. Og da bør man kunne forstå at sånn som krigen var, med den kommunikasjonsmetodene og mulighetene vi hadde da, så var det faktisk ikke mulig å sitte i Øst-Finnmark og gjøre motstandsarbeid og være koblet opp mot den norske regjeringen. Det var ikke teknisk gjennomførbart. Sånn at den eneste måten man kunne gjøre dette på var ved å være i kontakt med allierte, nemlig Sovjetunionen. Og så er det da punkt 4, dette her at de var kommunister, det er det jeg som har følt på selv, det er ikke den offisielle beslutningen fra regjeringen, men jeg tror nok at rett og slett Russlands fare, kommunistfare, nok har gjennomsyret veldig mye av tankegodset til regjeringen opp gjennom årene, over en gjennomgående skepsis til partisanene og det de stod for. Så det ble i hvert fall ingen dekorasjoner i 2017. Her er da, altså svak dokumentasjon var jo et argument. Her er bokhylla mi, sånn som det så ut for noen år siden da jeg holdt på med denne boka. Nå tror jeg nok at jeg kunne ha ekspandert og hatt dobbelt så mange bøker, sånn at det finnes veldig mye dokumentasjon som er kommet ut og som man kan lese hvis man bare leter på de rette stedene. Og som jeg da har sagt tidligere i dag, når man da gjør disse søkene, så finner man fram at det var partisangrupper på alle disse stedene her. Men jeg har lyst til å ta dere med først det som vekket min interesse, det var da på Øretoppen i 1944. Der lå det tre karer på slutten av krigen, og jeg ble tipset om denne hula. Den ligger da ikke så veldig langt fra der vi har hytte selv, og det var ingen som hadde hørt om denne hula, og så ble jeg tipset i 2004. At det skulle ha vært en gruppe der oppe, og at den gruppa lå ved en østvendt vegg. Sånn at i august 2005 så tok jeg med familien og var oppe på tur og begynte å leite ved østvendte vegger i det området som vi skulle leite. Og hvis man da ser den fjellveggen foran her, så ser man at den her, eller man kan ikke se at den er østvendt, men det er den. Og så er det dette her skyggeområdet her som vi var litt nysgjerrig på, for at vi visste ikke hva det var. Det her var da et klipperas, et fjellsteinras som har gått ut fra fjellet her. Og da var det sånn at da dannet det seg både noen hulrom bakom det klipperaset og under, for det var jo svære steiner på størrelse med hus som hadde falt ut. Og under dem så dannet det seg hulrom, så vi gikk nå der og så der, og ungene som jeg hadde med meg, de smatt nå bakom, og så ropte de at her ligger det jo noe ski, sier de. Så gikk man litt lenger inn, og så der lå en sånn beholder, container, og så var det da noen steiner man kunne åle seg ned imellom. Og når man gjorde det, så kom man i en liten hule, og der var det en primus på den ene veggen. Og så var det noen batterier, batterikasser sånn på størrelse med en kilos brunost omtrent, litt flatere enn den. Og noen av de batteriene var til og med så godt bevart at de hadde tekst, altså russisk tekst her. Så da skjønte vi jo når vi fant de batteriene og den gamle primusen at her hadde vi funnet riktig sted. Og så noen dager etterpå så var jeg oppe med museet, og da Sørlandet museum, Grenseland museet. Og da gikk jeg inn i hula, hadde glemt å ta med hodelykt, og så bare leita jeg med hendene for å se med, for de bane, se om du finner noe mer der inne, Harald, sa de. Og så leita, så kjente jeg at det var noe hardt nå, og det tok jeg opp. Jeg vet ikke om dere klarer helt å se hva dette her er for noe, men det her er altså omrisset av en sovjetisk håndgranat, det jeg fant her nå. Og det jeg da lærte senere er jo at håndgranater, de bevarer sin sprengkraft, men det er sikringen som ruster. Men den holdt seg i hvert fall i ro, så jeg tok den, jeg la den pent tilbake, og senere fikk jeg med en kar fra Heimevernet, så vi var oppe og sprengte denne. Så det var, det kunne gått galt, det kunne, men det gikk bra for min del i hvert fall.
Og så var jo da Gunnar Halvari, han var den eneste av de tre som da var i live, det var han som hadde fortalt Morten Jentoft denne historien, og det var Morten Jentoft som igjen fortalte det til meg. Så Gunnar Halvari, han levde på denne tida her, bodde i Moss, og jeg dro ned til Moss og intervjuet ham og snakket med ham i mange timer, og jeg fikk bilder av ham. Han fikk da en diplom fra Kong Olav i posten i 1984, som takk for den jobben han hadde gjort. Han hadde sittet sammen med de tre damene vi så bildet i sted, og tatt imot radiomeldinger i Lavna. Det norske myndigheter ikke visste var at han hadde da vært partisan på Øretoppen. Den informasjonen hadde ikke kommet ut, for de tre gutta som var oppe på Øretoppen hadde bestemt seg for ikke å fortelle om dette til noen. Men i hvert fall hadde Gunnar Halvari fått en diplom i posten fra Kong Olav i sin tid. Som jeg nevnte, så var jeg oppe med museet på Øretoppen, og vi hentet ned det som var av gjenstander, sånn at det var en åre der som en kveila antennekabel rundt. Den står nå på museet. Her er de skiene vi så i sted. Her er den beholderen, og her ligger en batterisamling. Sånn at dette her har jo Grenselandmuseet brukt til å på en måte gjøre denne partisanutstillingen som de hadde enda mer autentisk og levende. Så jeg synes jo det ble veldig fint på Grenselandmuseet etter at de fikk inn disse gjenstandene. Og så har vi da, så har turlaget merket en sti helt opp til Øretoppen, og så har vi merket den videre fra Øretoppen og til Hula. Sånn at det er noe veldig lett å finne veien helt frem til partisanhula. Og så har jeg skrevet et lite hefte om det som skjedde med kart og GPS-koordinater og så videre. Og den har jeg faktisk solgt et par tusen eksemplarer har jeg solgt etter hvert. Og da er det sånn at når man da tjener 20 kroner per hefte, så er ikke det så veldig mye. Hvis man selger 1000 eksemplarer, så har man jo tjent 20 000. Og de pengene da har gått med til å lage en liten, lage dette som et lite minnesmerke. Altså, nå ser man jo her at det både er informasjonstavle og fine skilt, og det er en kasse man kan skrive navnet sitt inn i, og så er det til å få dratt opp en benk. Så nå er dette her blitt en del av et slags utendørsmuseum i Sør-Varanger, som mange går til. Det er ganske langt å dra opp dit, altså man bruker jo, man skal være i rimelig bra form, og det er en bra tur opp på fjellet. Men i hvert fall så vet jeg at det er veldig mange som setter pris på å komme fram der, og både få historien og til og med kunne sitte ned og ta en liten pause. Og dette bildet her er jo et spesielt bilde. Jeg har tatt høsten 2017, jeg var på tur med disse gutta, det er fra venstre Oddvar Mortensen, og så er det Morten Rud og Arne Egil Tønseth. Og spesielt er et spesielt bilde fordi at Morten Rud, som var leder i NRK Finnmark, han falt jo ned året etter i en helikopterulykke og mistet livet. Sånn at det er veldig hyggelig å også minnes Morten med et så hyggelig bilde som dette. Og da, når jeg holder foredraget i foredragssalen, så pleier jeg å ta en liten pause her, for jeg pleier å si at ta en liten quiz. Hva har vi i koppen? Har vi kaffe? Har vi vodka? Har vi solbærtoddy? Eller har vi irsk whisky? Og der er bildet, og nå kan jo ikke dere rekke opp handa og stemme på det ene eller andre, men jeg får bare si, som jeg pleier å si når jeg holder foredrag, er at kjøp boka og lest bildeteksten, for da står det i bildeteksten hva vi har i koppen. Så da det er eneste måten dere kan få vite det på. Ok, vi skal se litt på noen andre steder. Jeg skal ta dem litt opp til Gallok, der en gruppe lå i 1943 ved Garsjøen. Det var tre karer fra Sør-Varanger som dro opp dit, og dette stedet hadde jeg hørt om, men jeg visste egentlig ikke hvor det var, men så stakk jeg fikk med meg Trond Mikkelsen, som er avbildet ned til høyre her. Først så dro vi innom Knut Magga og Trygve Hivan i Bugøyfjord, to pensjonerte reindriftsutøvere, og de pekte på kartet, og så sa de at der er spionverdet, der er spionfjellet, som vi kalte det, i Smalvannsdalen i Gallok. Hvis dere følger de og de stedene, så finner dere det. Så jeg tok med Trond Mikkelsen, han er en spreking fra Nyborg i Nesseby, og bosatt i Kirkenes, og vi dro på telttur, og det var langt å gå, og tungt, og overnattet med telt, og så fant vi da i den skrenten her,
så fant vi da de første batteriene, og vi fant tilsammen 20 batterier og noen gryter og litt andre småtting her og der. Så det var helt klart at her hadde de bodd i langt skrenten, i den skrenten her borte. Så fant vi rester av en liten bygning. Og det der var jo, synes jeg, veldig artig, og vi hadde jo senere så hadde vi NRK med oss opp, og Varanger Museum som var oppe, og vi hentet ned alt vi fant av batterier og gjenstander, og det ble, Varanger Museum tok godt vare på dette her, Monica og Monica fra Varanger Museum, og Arne Egil Tønseth var med fra NRK også, så dette ble godt dokumentert. Og her er da kartet som viser, tatt fra boka, og spionvarere, spionfjellet helt bortest til venstre. Og sånn er det da med alle kapitlene i boka. Det er at det er GPS-koordinater, og det er kart, sånn at man selv skal kunne gå innover og finne de samme stedene som vi har gjort, og dermed kjenne litt på historien. Det som er litt spesielt, som jeg bare vil si om denne Gallup-gruppa, det var jo en ting av de tre som lå der oppe, de kom seg faktisk av gårde, selv om de alle tre døde i påfølgende partisanvirksomheter. Men gruppa ble rullet opp allikevel, og da ble alle hjelperne tatt. Og dette her med partisanhjelperne, det er et viktig begrep, for at man bruker ofte å si at det er 45 partisaner som lå rundt i hule rundt i Finnmark, og det tallet 45 er brukt veldig mye. Men hvis man da tar med alle hjelperne som bidro og som hjalp til, med mat, med informasjon, med klær, med varme, så er man jo oppe i tall på langt over 200. Han, professor Stian Bones i Tromsø, Universitetet i Tromsø, han har kommet til langt over 200 på denne opptellingen. Og der var det blant annet tre hjelpere som ble henrettet ved Langøra utenfor Kirkenes i desember 43, mens det var 7 andre som ble sendt til tukthus. Og bare for å si litt om det, under frigjøringsjubileet i fjor høst, så avduket vi et minnesmerke for de tre som ble skutt utenfor Langøra. Norske stat stilte opp med assisterende fylkesmann Stian Lindgård og militær parade. Her er slektinger av alle de tre som ble skutt der oppe. Og vi hadde en seanse her med avdukingen. Da dette minnesmerket, som er veldig enkelt og greit, det er halvparten er finansiert av inntekter fra boka, og halvparten ble finansiert av Sør-Varanger Historielag. Sånn at og det er et fint spleiselag, og det er et fint minnesmerke som står der en dag i dag. Jeg skal nå flytte meg over fjorden, for at det er jo tross alt på mordagen, og da skal dere slippe å forholde dere veldig mye til det som skjedde på sørsida i fjorden. Men vi kan begynne å snakke litt om det som skjedde i Komagdalen, for at i Komagdalen så var det fire forskjellige partisanhistorier. Den mest kjente er den som da skjedde høsten 41, en 13-mannsgruppe bestående av disse nevnte nordmennene og fem russere. Og hvor i tillegg Richard Linn Eriksen og Ingolf Eriksen sluttet seg til. Og dette her var en gruppe som da gikk i land på Langbunes, og som skulle drive etterretning og knytte kontakter. De ble oppdaget ganske kjapt. Det ble trefninger på Gironjegge, litt oppe i Komagdalen, der en av disse øyengutta, jeg tror det var Håkon Øyen, som døde der. De andre la på sprang opp til Bjørneskarhytta, hvor de oppholdt seg en periode, og så flyktet de videre inn i selve Bjørneskaret. Og så derfra så dro de over skipskjølen og over til kjølstua, og meldte fra til russerne om at de måtte bli hentet, og så fikk de da beskjed om at de kunne dra tilbake til Langbunes og prøve å komme seg ned dit, og dermed så dro de dit via både Finngammen og Bjørneskarhytta, og så til slutt kom de ned til Langbunes. Der var imidlertid ikke noen ubåt for å hente dem, men i stedet så møtte de tyskerne der, og det ble kamp der nede, og der døde Gunnar Berg i slaget der ute på Langbunes, og to russere i tillegg. Denne gruppa ble da spredt, den ble delt i to, halvparten gikk over til Persfjord, og fikk da bo hos folk der, og ble etter hvert hentet med ubåt ut i november, mens den andre halvparten den dro til Kramvik og
og til Jakob Mikkelsen. La seg under golvbordet hos Jakob Mikkelsen og tjulånte båten hans dagen etterpå og satte seg i åpen båt og rodde tilbake og over fjorden til Fiskeralløya og kom tilbake til Russland i livet. De hadde ikke oppnådd noen ting og de hadde mistet fire mann, men utrolig nok at ikke flere av dem omkom og døde i den aktiviteten. Det var nesten helt utrolig. Og det var jo etter denne 13-mannsgruppa at russerne fant ut at fremtidige grupper, da skal man ha langt mindre, altså at det skal være på en 2-3 mann, ikke mer enn det, for 13 var alt for mye til å kunne skjule i det åpne Finnmarkslandskapet. Det som videre skjedde i Komagdalen var at partisanene fra Berlevåg, Frans Mathisen, Harald Utne og Leif Falk Utne, de kom over da de måtte legge på sprang fra Berlevåg i august 1943, så gikk de gjennom hele Komagdalen og endte opp ved Langedalen, som er en sidedal til Komagdalen, nesten helt nede ved fjorden. Der ble det oppdaget og angitt da tyskerne kom for å ta dem, så tok Frans Mathisen sitt eget liv, mens Harald Utne og Leif Falk Utne ble arrestert. Harald Utne ble jo da tatt den De ble arrestert begge to. Harald Utne ble blant annet tatt til Tromsø, til sydspissen fangeleir. Han ble torturert der og skulle henrettes. Så klarte han å stikke av like før jul 1943. Kom seg nesten tilbake til Kiberg ved erstatningshurtigruta. Ble da arrestert på nytt og ble tatt til Kirkenes og skutt utenfor Skafferhullet ved Kirkenes. Leif Falk Utne, han valgte å gå i tysk tjeneste og sendte en god del luremeldinger til Sovjetunionen og klarte å lage ganske mye bråk for partisanene som følge av det. Så det er det var fra Langedalen, og så er det da i Bjørneskarhytta, blant annet på grunn av dette falskspillet til han Leif Falk Utne, så dro Oskar Nystrøm og Nikolai Korovin til Bjørneskarhytta, og de fikk melding om at der lå det sårede partisaner som måtte hentes. De som lå der var tyskere som lå ventet på at Nystrøm og Korovin kom, og da sånn at han, Oskar Nystrøm, ble skutt i Bjørneskarhytta, og Nikolai Korovin ble arrestert. Så det er nå også en historie. Og så er det da helt på slutten av krigen, så var det en 10-mannsgruppe som ble sluppet ut i et forferdelig uvær helt nederst i Komagdalen. Og der var det blant annet Torleif Utne og Gunnar Sødestrøm og 7-8 russere. Og to av dem døde, blant annet lederen Nikolai Lobanov. Så når man da går oppover Komagdalen, så må man ha litt i bakhodet alle disse fire historiene, og på en måte tenke litt, hvis man kommer over noen funn, hva tilhørte den historien, og hva tilhørte den historien. Og Komagdalen er jo lang. Det var faktisk i dag, 22. juli, så var det et innslag på Finnmarkssendinga i dag tidlig om disse linjehyttene. Og det er jo de linjehyttene som da sto der også under krigen, og som ble brukt av partisanene. Men her er i hvert fall kart over Komagdalen med de stedene som er angitt i teksten. Hvis man går ut på Langbunes, der hvor de ble først satt i land og skulle bli hentet, men hvor det da kom til kamp med tyskerne og tre personer døde, blant annet Gunnar Berg fra Vardø, så er det satt opp et minnesmerke der ute. Så det er lett tilgjengelig. Her er jeg, bildet til venstre, så er jeg med Einar Niemi og finner igjen hytta som sto opp ved Kironjenke, som er beskrevet i boka. Og til høyre er jeg med Trond Mikkelsen og finner en gammel hytte og en gammel som sto like ved hverandre. Og det var bare en 200-300 meter mellom disse to stedene hvor vi fant Einar sitte på tuften av hytta. Mens Trond står ved det man kan se har vært en gammel der. Så det var her da han Håkon Øyen ble skutt her ved Kironjek. Og det var her var partisanene en periode. På vei opp mot Bjørneskarhytta så viste jo Einar Niemi også et sted hvor han hadde funnet et ødelagt maskingevær.
Så det kan jo et maskingevær med bøyd løp, og det tenker jeg, hva kan det være i sammenheng med den gruppa som ble sluppet ned i oktober 44, hvor det var så forferdelig vær at flere av dem døde under landinga, og at det da var et kraftig sammenstøt mellom med land. Og da Trond Mikkelsen da gikk litt, bare noen titals meter av gårde, så fant han noen batterirester nede der. Og batterier i dette området her er jo veldig ofte indikativt på at det har vært en sender, med andre ord at det har vært partisanvirksomhet. Så her fant vi gjorde vi et lite funn mens vi gikk oppover i Komagdalen, Einar og Trond og jeg. Her er jo bildet fra Bjørneskarhytta, sånn som det ser ut. Den ble jo satt opp på nytt for noen år siden, og det gamle panelet med gjennomhullet kledning etter avlivningen av Oskar Nystrøm i 1943 ble da tatt vekk, og det var jo historisk sett litt trasig, selv om det selvfølgelig er fint å få en tørr og fin hytte. Bakom hytta her så ser man selve bjørneskaret, og når man går inn i bjørneskaret her så fant vi i hvert fall en hule her med to innganger. Den hadde liksom inngang som en V delte seg, og ser her ved den ene inngangen her så var det helt klart stablet opp steiner. Vi vet at denne partisangruppa bodde jo i noen huler, i noen steinhus i selve bjørneskaret en periode, og kan godt være at det vi fant der var det skjulestedet de brukte. Og så var vi helt oppe på kjølestua, som fortsatt står der i dag. Det var flott å gå disse turene. Det var jo forferdelig mye stein. Og det som er beskrevet var jo at de partisanene, når de skulle gå ned fra kjølestua i oktober 1941, så var det snø. Og de skulle da, og de brøyt ned disse stallbordene, hestebåsbordene, for å lage seg ski. Man da kom inn i det som var stallen i dette bygget, altså oppe til høyre, så ser man det at der er liksom alt som er av stallene er borte. Sånn at, og da tenkte jeg bare, jeg kom inn der, at ja, det er selvfølgelig revet, for det ble brukt som ski til partisanen i 1941. Så det var litt spesielt å komme inn der og få den følelsen av at man kunne lese historien av bare man kom inn i første bygget. Og så er det denne Finngammen, som ikke ligger så veldig langt opp i dalen, hvor partisanene også på vei ned mot Langbunes, på vei for å bli hentet, at de tok inn her ved Finngammen, hvor de også fant litt matrester etter reindriftsutøvere. Nå er jo en hytte som heter Stormheim, som ligger litt bortenfor, men det var her på denne tusten her, den gamma som lå her, at de da tok inn, og som gjorde at de overlevde. Og så til slutt besøk hos dagens Jakob Mikkelsen ute i Kramvika. Det var altså på dette hvite huset som ligger rett ved riksveien at partisanene gjemte seg under golvbordet. Og vi ser jo da Jakob Mikkelsen den yngre, som for en gang skyld ikke har trekkspill i hendene, men som peker ned mot skjulestedet til partisanene der de holdt til. Og helt utrolig at denne gruppa som da var der, og som da fikk lov av faren til Jakob å stjele båten hans, at de klarte å komme seg av gårde over til Fiskerhalvøya i en åpen robåt med et lite seil og lommekompass i slutten av oktober. Det er helt utrolig. Og her til slutt bildet med Torbjørn Bjørkli fra Langedalen. Dette her var da det bildet, eller denne dalen, sidedal til Komagdalen, der Berlevåg-partisanene ble pågrepet, og der Frans Mathisen skaut seg selv, tok sitt eget liv. Han ville ikke komme få samme skjebne som broren, som var blitt både arrestert og torturert før han til slutt ble skutt. Så dette her, og det var omtrent 75 år siden, det skjedde da Torbjørn og jeg var på multebærtur på denne myra, og ville spesielt å gå på en så fredelig myr med multer og viekratt, og vite at det var 75 år tidligere, så var det en blodig arena som en del av krigen. Så Komagdalen er jo en fantastisk område, et område og spennende å gå på, både naturmessig, men også historisk. Vi skal ta en liten sveip rundt og dra over til Syltevika. Der lå det en gruppe i over et år, fra april 42 og helt til juli 43. Og til å begynne så var det Sverre Söderström fra Kiberg og Oskar Jonsen fra Kiberg og Vladimir Sjusjevskij fra Sovjetunionen som lå der, og så ble etter hvert Söderström og Sjusjevskij byttet ut med Kåre Figenskaug og Kåre Øyen,
Sånn at det var Figenschou, Øyen og Sverre Söderström som lå der på slutten i juli 1943. Da ble de, da hadde jo drevet tyskerne med manngard og hadde noe som het Operasjon Midnattssol, hvor de hadde kommet på sporet av at det var sovjetiske etterretningsagenter som lå langs norskekysten, og de finkjemmet jo hele Varangerhalvøya. Det var det som skjedde i Berlevåg. Da var det også partisanene på flukt, og det skjedde da også i Syltevika, der disse tre la på flukt. De som bodde i Syltevika, de som holdt til der, de holdt til like bakom denne Syltevik-hytta, der ekteparet Bruvoll holdt til. Og det hadde jo veldig mye med ekteparet Bruvoll å gjøre, og ble jo veldig husvarme der. Og denne Bruvollstua står jo fortsatt og kan brukes, den kan leies av turistforeningen. Og da ser man her på det bildet her, så ser man Bruvollstua her ute, og så ser man rester av partisanbygget her. Det har jo rast helt sammen, den gamle de bygde bakom fjellet her. Men det som er interessant her, er at man ser jo fortsatt her den stien som de gikk, og som de da gikk opp i 1942-1943, den er fortsatt veldig synlig i dag. Og det var jo nettopp da tyskerne kom til Bruvollstua, og fant den stien og gikk den, og kom, og fant her, så fant de både radiokommunikasjonsapparater og diverse andre ting, så skjønte de at her var det noe som ikke tålte offentligheten. Sånn at det at de var veldig uforsiktige og lagde en sånn sti, det kan nok ha vært med på å røpe dem. Hvis man går opp på fjellet bakom denne gammen her, litt opp i lia der, da får man jo, kan se ned på Bruvollstua, så ser man jo også her den stien hvor synlig den fortsatt er i terrenget 75 år senere. Veldig spesielt. Men oppå fjellet der hadde de altså bygget et skjulested hvor de kunne ligge og følge med utover Syltefjorden og utover Østhavet. En veldig flott mur som var bygget opp her. Der lå fortsatt batteriestene oppå hylla her. Sånn at her har de, oppe har de ligget og fulgt med og sendt meldinger østover. Det er veldig spesielt at disse tingene her fortsatt ligger ute her. Så Syltevika er et utrolig spennende sted å dra til for de som ikke har vært der, og anbefales på det varmeste. Så skal vi ta en tur til Persfjord, for der lå det også en gruppe fram til juli 43. Det var da alt ble på en måte rullet opp. Det var Håkon Halvari fra Kiberg, Rikard Hansen fra Bjørnemann, og Bjarne Jørstad fra Fiskerhalvøya. Så ble Jørstad byttet ut med en russer som het Jesipov. Og det var da kom disse tre fra Syltevika over til denne gruppa som lå ved Seggeråden og slo seg sammen med dem. Og de levna da han Jesipov i hula ved Seggeråden, og så dro de andre fem og gjorde rekognoseringsarbeid på fjellet. Det de ikke visste mens de var borte, var at Jesipov var blitt oppdaget og arrestert av tyskerne. Så da de fem kom tilbake til hula i Persfjorden, så lå tyskerne og ventet på dem, og det ble selvfølgelig kamphandlinger. Men Figenschou og Rikard Johansen, de klarte å komme seg unna, men de andre, de endte sitt liv i denne hula ved Seggeråden. Og her har jeg fått med han Steinar Borkensen, som viste meg til denne hula. Det er jo satt opp et minnesmerke etter at vi var der. Jeg satt opp akkurat før man kjører opp til Seggeråden. Her står Steinar nede i fjæra og peker opp på den hula der. Da, her hadde de altså en utkikksted. Når man går opp der, så hadde de en flott hula her som man kunne ligge inn i. De hadde satt opp en støttemur, som man ser her. Og som man ser her, så det ikke skulle synes når de gikk ut av hula, så var utsikten da mot Vardø utover her, så de hadde jo god utsikt over sjøen her. Og de hadde det som, skal vi se, de hadde det som et utkikksted, og så hadde de et oppholdssted litt lenger ned, og det oppholdsstedet ble da ødelagt av veien, ble lagt opp i skjæringa der, sånn at det oppholdsstedet, det ser man bare så vidt litt rester av, men det var jo i oppholdsstedet at disse kampene foregikk, og det var der de døde. Figenschou og Johansen, de kom seg altså av gårde. De klarte å gå til fots til Nesseby, og så fikk de seg en båt fra Nesseby over til sørsiden av fjorden. De bodde noen dager hos noen venner i Buggefjord, og så kom de seg videre til
Sjøfjorden og over til Stonga og videre gjennom Sandnesdalen og Pasvikdalen og skulle da prøve å komme seg over til Sovjet, over til Russland, men like før de kom inn på sovjetisk område ble de oppdaget av tyskerne og henrettet eller skutt. Sånn at alle fem som da, alle de fem norske som hadde vært enten i Syltevika eller i Persfjorden, de døde da. Her er da noen monumenter som jeg har da vært ute og sett. Her er et minne om Harald Rygg som hjalp Osvald Harjo ut av fengsel i Kirkenes. Her er Harald Utne, da han ble arrestert på det Langedalen utenfor Komagvær. Han ble da skutt skafferullet hvor historielaget Sør-Varanger har satt et lite minnesmerke. Her er jo et minnesmerke fra Skytterudsfjellet på Kirkenes, der både 7 partisanhjelpere fra Berlevåg og også 4 partisanhjelpere fra Persfjord ble slått ihjel. De skulle skytes, men de ble slått ihjel med trevåpen, med trekøller i stedet. En brutal og grusom historie. Denne graven ligger like ovenfor det nye sykehuset. Og det som er veldig spesielt her, hvis dere ser de lyse vekstene her, så er dette her altså graven på ca. 3x4 meter. Den massegraven, den er fortsatt nå, snart 80 år etter, så er den synlig. Den står fram med egen vegetasjon. Det er nesten som om naturen sier fra at dette her skal ikke glemmes. Vanligvis er det jo sånn at sår i naturen i løpet av 5 eller 10 år, så har det grodd igjen med lyng og mose og sånt, men ikke den graven her, den er fortsatt synlig i dag. Så er det da et minnesmerke over partisanen i Berlevåg. De 7 partisanhjelperne som da ble skutt på Skytterudsfjellet. Her er jeg på Lavna i Russland, hvor det er laget en liten minnepark, og med blant annet en norsk støtte til minne om partisanene som fikk sin opptrening der. Her er et minnesmerke over de 4 partisanhjelperne fra Persfjord som ble slått ihjel på Skytterudsfjellet. Og dette minnesmerket her har vi sett tidligere, det er fra Langbunes, der en nordmann og 2 russere døde i kamp med tyskerne. Så det er jo lokale initiativ har laget en rekke sånne monumenter rundt omkring, selv om det offisielle Norge har vært tilbakeholden og fortsatt var tilbakeholden i 2017. Så er spørsmålet, hva oppnådde partisangruppene, hva oppnådde man gjennom partisanaktiviteten? Så meningen, da jeg viste det kartet tidlig i foredraget, så var det jo at man skulle gi informasjon til Sovjetunionen, sånn at de kunne både bombe tyske installasjoner og sette i gang ubåtangrep mot tyske konvoier. Og det var selvfølgelig god nytte generelt for Sovjetunionen å vite hva tyskerne holdt på med. En stund så ble det sagt at så mye som 80 skip var senket utenfor Finnmarkskysten som følge av partisanaktivitet, men senere tall mener at det faktisk bare er rundt 15 skip, altså da snakker vi om ca. 0,5% av tonnasjen som ble sendt, som tyskerne sendte langs Finnmarkskysten, og det er jo veldig, veldig lite. Sånn at den hjelpen man hadde av partisanaktiviteten var sannsynligvis ikke veldig effektiv, eller den ble ikke effektivt utnyttet. Hvordan gikk det med partisanene? Det gikk veldig dårlig. 23 av dem ble drept i løpet av krigen. 23 hjelpere ble drept. 30 hjelpere ble fengslet og satt i konsentrasjonsleire. 5 partisaner ble senere arrestert i Sovjetunionen, der 2 døde. Da ble de altså arrestert for at de til dels mistanke om kontraspionasje, til dels anklager om at de hadde lekket informasjon. Sånn at de hadde tyskerne mot seg, de hadde ikke alltid russerne med seg, og etter krigen så ble de jo tett overvåket også av norske politimyndigheter, og har kun opplevd sporadisk dekorasjon. Så for å si det brutalt, de var ganske så venneløse, både under og etter krigen. Formålet til denne boka, som jeg er veldig fornøyd med og veldig stolt av å ha fått lov å gi ut, det er å holde denne historien kjent og levende, for å informere om at krigshistorien i Finnmark er annerledes enn ellers i landet, men også for å gjenfinne partisanstedene og informere lokale museum og turlag, slik at disse
stedene kan merkes og tas vare på og skiltes. Og da er jeg stadig vekk i dialog med forskjellige museer og turlag og så videre om økonomisk bistand, slik at man holder denne historien levende. Jeg synes for eksempel at denne utkikkshula med Persfjorden, det kunne man med letthet vært laget en merket sti fra veien og ned dit, eller bort dit. Først ned, og så bort, og så opp, og med skilting der. Sånn at hvis det er noen i Vardø-området som har lyst til å jobbe videre med det, så skal de bare ta kontakt med meg, så skal jeg i hvert fall kunne bistå med noe av økonomien. Og ved at man da i boka har kart og GPS-koordinater og turtips, så gir det alle som leser teksten en mulighet til å selv å kunne gå i partisanenes fotspor og kjenne på historien. Sånn at dere som er i Vardø nå og feirer på mordagene, hvis dere ønsker å kjøpe boka, kan dere ta kontakt med Varanger museum. De har den til salgs. Og også Risebruket på Hanningberg har den til salgs. Eller dere kan ta direkte kontakt med meg, så kan jeg også ta og sende boka. Så håper jeg at dette her var et hyggelig foredrag. Og hvis det er noen som har noen spørsmål, så får de bare sende det til meg senere. Men jeg får i hvert fall bare si takk for oppmerksomheten, og ha fortsatt fine dager i Vardø. Ha det bra!